Lasse, de aller fleste kjenner deg fra italienske Skal vi danske, men i dag var det norske publikummet sin tur. Hvordan var dette? Det var skikkelig gøy å være med på. Jeg har egentlig savnet det, eller nå så merker jeg at jeg har savnet det mye mer enn hva jeg egentlig trodde da. Men når du med og danser på parketten, så blir det sånn, wow. Var det annerledes enn i Italia, eller? Det største forskjellen at i Italia så det 4,5 timer live, her det bare 2 timer live. Og der så, av og til så måtte jeg danse 3 danser per kveld, der jeg bare øvd på en, og så var det 2 som var impro. Og det det største forskjellen. Dere fikk jo ganske mye latter i salen, eller hele salen brøt ut i latter da dere plukket frem de der kattepusene deres. Hva skjedde der? Det fikk jeg ikke helt med meg, men vi ble enige om at vi skal gjøre litt ekstra ut av numret, og så spurte jeg, kanskje vi kan få med egen katte, en levende kattepus på showet, men så er det litt for høy musikk, så det gikk ut. Og da ble det en sånn kosedyr-variant, og der vi bare gikk og strøk den for at sangen går i okay, pussycat på slutten der. Fantastisk moro å se deg da, du har sølt litt på trøya di her også, ser jeg. Ja, har kanskje det. Det mange klemmer ut og går, og svett, og det går fortsatt på gulvet der. Det liksom ikke alle som helt klarer å plassere deg. Hvor det du fra egentlig? Hva det du driver med? Jeg kommer fra Verdalen, men jeg har bodd i Stavanger de 10 siste årene, for jeg jobber som idrettsoffiser i Sjøforsvaret. Blir du å se noe mer på TV fremover da? Det mange som liker synet av deg. Ja, du får se da. Det noe småprosjekt som vi driver og jobber litt med, så får vi se hva det blir av.